Ferdig, vi er klar, Dragan. Det er klar, så fungerer det. Godt da. Nei, vi gråter litt her på forhånd, så har vi ikke ordnet seg. Nei, nei, det er ingen vits å gråte på forhånd. Gråter vi senere. Dragan fikk se. Nei, jeg kan bestille noen som skal gråte på vegne av oss. Men livet er lett? Nei, livet er ikke så lett som det ser ut. Det er mye lettere. Veldig bra. Da vi på vei til første konsert. Ja, nå vi til første konsert. Starter fra landsbyen. Snå litt i grønn og se på landsbyen. Ja. Se nå. Nydelig. Å faen, det så mye grønn. Vi ser ingenting. Bare eiketrær. Ja, det deilig. Og det jævlige folk som bor her, det bare serber. Massevis. I stor flertall. Da skjer vi på konserten. Generalprøven nå ferdig. Nå kommer gitarorkestret som vi deler konserten her sammen med i kveld. Hey, thank you. My name is Sita. Dag tre? Dag tre, ja. Dag tre i Serbia, og nå holder vi på å rigge oss opp. Vi prøver å lage Instagram-stunt. Det er vi veldig gode på. Ja. Det er best. Det blir spennende å se om det blir noe som noen liker. Ja. Ja, nå må jeg være stille for opptak. At han, Lars, han er en knakkendes hyggelig gutt. Ja, jeg fant ikke på noe som du sier. Hva er det? Men du, hva synes du om Lars? Du, det er faktisk... Jeg blir trøtt, ja. The power of redigering. Hva synes du om Lars? Han er skikkelig kul. Kul. Tøff. Kul, ja. Enn du har, Lars? Enn du har, Lars? Det er sånn stein har du, nei. Jo, da får vi besøk. Ja, det er det jeg jobber. Nå er vi på jobb igjen. Jeg må se om mora kommer. Narkos. Ja, sånn går det. Alt gjør det mye her brems. Det er ikke bra. Kjertsted, nummer to. Det er vi. Her er Sant Georgs kirke. Sant Georgs kirke. I Topola. Åpne at Topola er velkommen. Osh. Det er onsdag, vi er nå på dag... Dag fire på vei til... Hvor skal vi, Evin? Ja, kan ikke du si det, Lars? Kotseljeva. Ja. Hør meg nå. Kotseljeva. Sånn. Jeg sa at han, Evin, husker alt hvis jeg sier tre ganger og repeterer to ganger til. Det tror jeg blir bra. Vi skal spille på en finere restaurant i dag. Ja. Sammen med en sanger. Du skal synge. Ave Maria. Ja. Med sangerinne. Sangerinne. Stemmer det. Sangerinne. Mirjana heter hun.
Ja. Mirjana. Kan dere si Mirjana? Mirjana. Mirjana. Ja. Prøv, Eivind. Mirjana. Bravo. Ja, etter andre gang gikk bra. Konsertet var foran oss, ungdommer. Frukt, tutti frutti, alle slags safter og leskedrikker og marmelader og syltetøy kommer vi til. Det er ikke noe spøk. Her kan man spise søte saker hele dag til å bli kvalm. Til slutt. Magisk. Tror at onkel Dragan skal gå til venstre her. Ja, vi satser på det. Og så etterpå, vi får se hva skal vi gjøre. Skal vi gråte her eller gråte senere? Bra. Nå skal vi dele ut litt handlerett. So, congratulations with the winner of the selfie. Yeah, you guessed correct. You get the exclusive bag. Yeah. Thank you. Congratulations. Thank you. Det er en gave vi fikk. Kalenderen, vi har jo ikke. Åja! Kalenderen. Genialt. Ja, det er for gammel. Nei. Konserten er i hvert fall over. Det ble ganske mye folk her til slutt, tror jeg. Ja. Kjempebra. Kjempestemning. Vi har tatt selfies med den store gullmedaljen. Ja, ja, ja. Nei, i dag var det populært, faktisk. Ja, det var skikkelig artig. Vi har fått delt ut litt handlenett. Ja. Folk har kjøpt handlenett. De kan kjøpes. De skal kjøpes. Internasjonale gjennombrudd. Ja. Det jobbes hardt. Det jobbes. Vi har hatt ny selfie-rekord, som sagt, og vi legger ut noen bildene. Så jeg har jo valgt ut bildene, da har jeg skrevet tekst, og jeg skal fylle på hashtaggen etter det. Og Jostein, hva ser du? Jeg sitter og spiser, og venter på pannekake. Det er her med Mirjana. Hun var solist med oss i kveld. Hun sang to sanger. Hva sanger er vi? Hun sang Ave Maria Schubert og O Mio Babino av Puccini. Veldig, veldig bra. Mirjana Jonesa, han har ikke vært veldig god komposisjon, rekker det på en. Vi la jo noe lei på. Hvordan synes du det gikk? Statimusisk, akkurat som prosje. Bra profesjonalt. Veldig profesjonalt, var det. Ja. Det synes vi også. Det var utrolig bra av Mirjana. I mitt omvistemal i Nebbi ville vært godt over i bøs Mirjana. Og vi hadde jo veldig kort prøv. Kan vi jobbes vass? Men jeg kunne ikke ha vært så bra uten dere. Tusen takk. Håpas da, Mirjana, det er rapportet. Og vi hadde jo veldig kort prøvetid. Vi hadde bare mindre enn 10 minutter, og 5 minutter på to stykker. Jedino så svimmel i probu od 5 minutter. Jeg skal sadvunne probu. Ja sam probom vrlo zadovoljna. To je samo dokaz da ste da svoj posao obavljate profesionalno. For us, vi ne sam trengte ikke å ha prøve. Vi er proff folk, og dere gjør det veldig proff. Ja, så bra. Okay. Ja, det var... Jako mi se dopada vaš profesionalizam, a objasnit ću zašto. Jeg skal forklare hvorfor jeg likte det dere er så proff. Kada se muzičari nađu u nekoj situaciji da nešto odsviraju odmah... Da muzikerne tine se iseli en situasjon for å spille noen ting på sparken. Kažu, nemam note, boli me grlo, nisam raspoložen. Det mange som svarer nei, vi kan ikke ha ondt i halsen, jer ikke god form og så videre. Vi se na to niste žalni.
Men dere hadde ingen klager i det. Men de sang ikke. Vi har litt ondt i halsen. Ondt i armen. Molina skrullet min, ondt i pøl. Du spiller lel. Ali srpsko vino sve leči. Men serbiske vin behandler alle sikker. Ja, ja, ja. Ja, det frisk. Men med det vil jeg si tusen takk til Mirjana. Gjør siden om Mirjana noe til Kvala. Amazing. Kvala, mamma. Ja. Bravo, bravo. Vala, vala, vala. Vala, vala. Og takk til Dragan, onkel Dragan, for oversettelse. Nei, ikke oversettelse. Oli Bronski, er det? Ja, ja, ja. Arrangøren for i kveld. Ja, Oli Bronski. Oli Bronski. Hallo! Arrangør konsertet. Tusen, tusen takk. Hva har du gjort? Nå litt på toalettene, for jeg hadde en liten duell. Det har vært litt duellig. Søla på dressen, Arne. Direkte inn fra Valjevo. Og det er dag nummer, vi på torsdag. Dag nummer torsdag. Dag nummer torsdag. Vi skal ha en ny t-skjorte. Vi skal ha konsert, og det er litt t-skjortestyr. Hvor mange trio t-skjorter vi har her? Vi har ganske mange. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5, 6, 7 t-skjorter. Og jeg vet ikke hvem som har brukt det. Nei. Det er hotellrommet vårt, så vi overnatter herfra fra i går til i dag. Vi overnatter herfra fra i går fra i dag. Og vi har to enkeltsenger. Og kunstneriske lederen må selvfølgelig få dobbeltsenga. Du konsert her nå? Med lederen! Og avreise til Beograd i kveld. Yes! Vi har hørt et lite kjapt intervju før konserten her. Du ser Dragan står der og blir intervjuet. Serbisk TV. Akkurat har kommet veldig masse unger på konserten. De skulle vel egentlig ha startet for kvarter siden, men de ikke så streng på tida her i Serbia. Da starter vi litt senere. Ganske chill. Ja. Passer meg bra. Passer veldig bra. Ja, det blir gøy. Ok, konserten i Valjevo over. Vi nå på vei til Beograd. Bra, Lars! Big city! Veldig bra. Du fornøyd, Justen? Ja, veldig fornøyd. Ja. Det gikk fort og gærlig og rett og... Og feil. Ja, og feil. Nei, kjempeartig. Kjempegøy. Hallois. Vi nå på Hotel Park i Beograd. Det sikkert skal vi høre. Sitter han der kunstnerisk leder borte her og dirigerer og bestemmer. Hva dynamikken er det? Ja. Nei, vi har jo vært i dag. Det er dag 5 i Beograd. Vi har vært og gått en lang tur. Jostein har levert en bue til en bassist i Filharmonien i Beograd. Varmt, 30 grader. Steike. Han også forferdelig varmt. Så nå venter vi på å bli plukket opp. Venter på onkel Dragan. Hvor er onkel? Hvor er onkel? Vi var 10 minutter for sent, og han er inne ikke på meg. Vi skal spise mat om et kvarter. Som dere skjønner, så er det veldig sterkt lys inne på hotellet. Det er kulere med solgur. Direkte inne på konsertstedet vårt nå her i Beograd. Hva heter plassen dette for? Etnografisk museum. Etnografisk museum. Og her selvfølgelig TV-produksjon. Alt sammen, onkel Dragan har fikset. Så dette blir jo spennende. Thank you.
Ok, siste dag I Beograd. Bare en konsert gjenstår. En konsert. En konsert. Og her sitter den selvvesen. Ja. Det her da. Hva det? Det oss på TV. Nei, en servisk. Så kult! En servisk TV. Har du sett noe sånt da? Her men jeg fra TV-sendingen I Kosteljeva. Lars har just en ny Eivind. Herregud. Jeg har vært her nå med Dragan Markovic. You know. Ja, you know. Tøft. Siste konsert I kveld skal vi på... Skal på Little Bay. Little Bay Bar, restaurant. Skal vi? Spiller noen nummer, og så vi ferdig. I morgen drar vi hjem. Hjem til Norge. Hvordan med dressen? Neste. Nei, den har vasket, ass. Min var også med min ren t-skjorte, den var hvit med svette, for jeg måtte ta litt vann på for å få det bort flekkene. Det må sies at det noen grader varmere her enn det hjemme I Norge. Det kan vi ha det trygt, cirka 20. Cirka 20, og det var ikke noe mye aircondition heller, så vi har svettet ganske greit. Det godt og greit. Ja. Men jeg digger det da. Jeg digger. Rett fra konsertplassen. Nå Og sangeren skal spille først. Syng. Du syng først. Så vår styr etterpå. Narsby-stemning etterpå. Ok, siste konsert ferdig. Hvordan gikk det? Det gikk bra. Du fornøyd, Eivind? Nei, jeg jævlig fornøyd. Ja, skibelig. Da vi ferdig. Trøtt og klar. Ja, sett. Special guest featuring artist. Si det fort, den gang. Special guest featuring artist. Special guest featuring artist. Special guest featuring artist. Ja, bra. Ja, bra. Veldig bra. God morgen. Hvor drar han her? Ja, her. Her, tjekk. Her kommer... Vi kjenner hverandre fra vår sted. Ja. Har du sett deg før? Ja, det ser ut som. Spennende om det egentlig hører noen verdens ting, og det blir støy.